Hei og velkommen til en ny episode av The Hunter. Og vi står fortsatt oppe i dette tårnet vårt og prøver å lokke fram en rødrev. Så jeg skal stå her og så få lokke på rødreven. Skal jeg komme tilbake når det er noe som skjer. Nå kom det akkurat en female roe deer. Gående ut fra skogen her. Jeg har ikke sett noe rev enda. Jeg har sittet her ganske lenge nå, men jeg har fortsatt ikke fått fram noe rev. Nå kommer det rådyr plutselig ut fra skogkanten over her. Den ser vi står der. Nei, dessverre er det en female. Men hun kommer av nærme nok, så skal vi... Skal jeg gi dere en liten kule i hvert fall, eller et pil. Eller mer riktig, ja. Oi, ble det av da? Oi, der. Der. Gikk rådyr i hvert fall. Slutter det å regne nå. Får gå bort og plukke opp den. Lista oss opp igjen uten at vi har skremt, for jeg tror ikke vi har skremt noe nå. Men da avslutter vi episoden der, og så fortsetter vi revjakta i neste episode. Husk å trykke liker og abonnere på kanalen hvis du vil at jeg skal fortsette med disse Hunter-serien. Takk for nå.